Jeg har aldri sjekket det, men det er ikke noe som er ikke noe sånn strømme eller noe sånt, nei. Hva er det, tror du? Bra. Har du tro? Ja. Ingen som har gått igjennom inn, jo? Nei. Og du offrer deg til å lage kaffevatten, da? Er det trygt å drekke solvatten? Ja. Jeg vet ikke. Jeg er vant til det. Ja. Du drar kverna, du, ja. Barista har vi med ut. Ja, ikke sant. Viderekomne. Har du med melkeskummemaskin? Nei, melkeskummemaskin. Jeg har vært ikke med i dag. Oi, oi, oi. Hva er hemmeligheten her? Nei, det er skogsarbeidertriks. Ja. Det er fordi de har ikke tid til å vente på at kaffen skal trekke ferdig. De skal ha i seg kaffen og så uten grugge og tilbake i skogen. Får du litt sånn furunåls... Tusen takk. Har du mange tanker her nå? Her er det nok 15, tenker jeg. Ja, cirka.